Går det til helvete, så går det til helvete. You are illegally here now. What? Gjerne ulovlig. Jeg var tatt i arrest, da. Ulovlig emigrasjon. Hei! Stopp ikke sånn og ser på Lafayna sine skuter. Vi har jo tydeligvis litt å sette oss inn i. Idioter som ikke kan lage noe normalt, som folk forstår. The Coast Guard, they are crazy. Nå er det to her.